Vi ser at kreftpasienter opplever skader oftere enn andre pasienter. Og veldig ofte så er disse skadene relatert til kreftbehandlingen i seg selv. Ny kreftbehandling, sånn som immunterapi, har gitt gode resultater for mange krefttyper, men samtidig så ser vi at den kan medføre nye typer skader som kan være alvorlige for pasientene. For at vi skal kunne forebygge disse skadene, så trenger vi å involvere pasientene mer i egen behandling. Oppfølging der pasientene kan fortelle om hvordan de har det når de er hjemme, ansett som gullstandarden for oppfølging. For kreftpasienter som får cellegiftbehandling, så ser vi at en sånn type oppfølging det kan redusere plagene deres, det kan øke livskvaliteten, og det kan til og med øke overlevelsen med opp til 5 måneder. Basert på det, så valgte vi ved kreftavdelingen på Nordlandssykehuset å innføre en programvare som heter Kaiku Helt, for en digital oppfølging av alle våre kreftpasienter som får immunterapi hos oss. Kaiku er finsk og betyr ekko, så vi kan høre ekko av pasientene når de er utenfor sykehuset. Jeg tenkte at jeg var litt skeptisk til å ta det her i bruk. Jeg tenkte at det ville bli en upersonlig en app som alle andre apper på telefonen. Upersonlig og kanskje ikke få noen bedre oppfølging. Når jeg turte å prøve det, så viste det seg at det var noe som kunne gi meg nytte i min behandling. Nå kan jeg ta opp telefonen og fylle inn symptomer akkurat når jeg føler på at symptomene er der. Og kan egentlig svare hvor som helst og når som helst. Hvis jeg kommer på noe da på kvelden når jeg skal legge meg, så kommer man jo ofte på ting. Kan jeg bare gå inn i Kaiku, legge inn de tingene jeg lurer på, svare kanskje på et symptomskjema, eller legge inn et spørsmål til kreftavdelingen. Gå og legge meg, så vet jeg at dette spørsmålet blir besvart når jeg står opp. I det daglige når jeg følger opp Kaiku, da sjekker jeg om det er kommet inn nye skjema på chatten, eller om det er kommet inn nye symptomskjema. Vi kan følge opp symptomene tidlig. Jo tidligere vi får begynt å behandle symptomene, så kan pasientene få behandlingen sin til rett tid. Og vi kan slippe utsettelser som gjør at de ikke får behandling fordi at vi må behandle et alvorlig symptom. Så kan vi se på Kaiku, der vi kan se at pasienten ikke har utviklet noen nye symptomer, og blodprøvene også er fine, så kan vi bestille behandlinger før pasienten kommer til oss. På den måten så kan vi jo også spare pasienten for tid på sykehuset. Jeg føler på en trygghet på pasienten sin vegne, fordi at veldig mange går rundt og er engstelige. Og nå er vi liksom bare et tastetrykk unna. Og veldig mange gir tilbakemelding på at det er en viktig funksjon av programmet. Når vi skulle ta i bruk Kaiku, så var det viktig for oss å gjøre det på en sikker måte. Det er mange sikkerhetskrav når man skal ta i bruk ny teknologi i helsevesenet. For å få dette til så gjorde vi en omfattende risikoanalyse, både med tanke på datasikkerhet, men også for hvordan vi kunne følge opp pasientene på en trygg måte. For implementeringen av Kaiku så har vi brukt kontinuerlig forbedring med forbedringsmodellen. Vi har brukt driverdiagrammer, sett på pasientflyt, hundrevis av PDSA-tester, og ikke minst så har vi testet produktet og prosedyrene på oss selv i prosjektgruppa, på brukerrepresentanter og enkelte pasienter før vi tok det i bruk. Etter at vi har tatt det i bruk, så har det vært viktig med tilbakemelding fra pasientene, men også fra legene og sykepleierne som jobber med dette i hverdagen, sånn at vi hele tiden kan forbedre det. Per i dag så benytter ca. 60% av pasientene som får immunterapi oppfølging med Kaiku. Målet vårt er at vi skal nå 90% innen sommeren 2022. Så når jeg da er inne på sykehuset og skal snakke med legen, så er oppfølgingen jeg har gjort gjennom Kaiku-appen med i samtalen. Alle de symptomene, alle de tingene jeg har opplevd underveis siden sist jeg var der, er med i den konsultasjonen. Du får et spørsmål om hvordan har du det i dag, eller hvordan har det gått siden sist. Så føler man veldig på de symptomene man har akkurat da. Kanskje man føler seg ganske fin, og så sier man egentlig at det går helt greit. Og så får man ikke med hele det bildet fra den forrige gangen man var inne til en konsultasjon. Som lege så gjør
KaiQ at jeg kan følge med pasientens forløp på et helt annet sett mellom kurene, og at jeg er mye bedre forberedt når det nærmer seg evaluering eller ny behandling. Det gjør at vi kan bruke mer tid på de plagene som pasienten faktisk har. De plagene som jeg også ville gjerne vurdert, de er allerede sjekket ut av pasienten selv, og det gir oss mye mer tid til også å ta opp de temaene som pasientene ønsker. Samtidig så har vi muligheten til å raskt fange opp alvorlige bivirkninger eller symptomer på et helt annet sett enn tidligere. Selv om pasienten befinner seg langt ute i havgapet eller i de dype skoger eller i naboblokka til sykehuset, så har vi mulighet til å intervenere på et tidligere tidspunkt enn før. Innføring av KaiQ det gir nye muligheter for forskning og innovasjon. Akkurat nå så jobber vi sammen med KaiQ for å utvikle nye moduler for oppfølging av kreftpasienter med brystkreft, lungekreft og føflekkreft. Ved å innføre KaiQ så kan vi involvere pasientene på en bedre måte, så vi kan oppnå en sikrere hverdag, både for pasientene, men også oss som jobber på sykehuset. Det gjør at det er mye friere. Jeg har en frihet i hverdagen som jeg føler at jeg egentlig ikke har hatt siden før jeg fikk kreftdiagnosen. Det gjør at jeg kan i mye større grad leve livet mitt og være med familie og venner og være Jostein igjen fortsatt.